kampen også i årets, eller i denne rundens første divisjon. Det er jo full runde som starter nå klokka 19 for alle sammen. Det er jo Tromsø nå som leder første divisjon igjen, etter at de går og slo Strømmen 3-0. Men det kan hende at det bare varer i noen timer. Pellegrino for Bærum. Har fire mål på samvittigheten, Pellegrino. Spiller seg opp, og så har du med deg Aalbu. Den går vel, ja, burde vel kanskje skjerme han inn, men avklarer på den måten Johan Kolbjørnsrud. Pål Steffen Andresen inn igjen for Ullkisa i midtforsvaret, og har tatt på seg kapteinsbindet. Alexander Vangen tar utsparket. Vinner Bærum den, og får et innkast da for Ullkisa og Kolbjørnsrud. Pellegrino, så kommer Nedrebø etter. Får du på deg Kvakvan, men du klarer å forsere framover. Spiller bra tilbake igjen. Greit innlegg som blir ekspedert videre. Blir det et hjørnespark ut av den? Der blir en offside, sier linjemann. Kristoffer Tollås drar til, men treffer en Ullkisa-spiller underveis. Skal litt lenger unna Pellegrino, mener Vangen, før han får tatt det utsparket. Suleiman i duell, men der vinner Aalbu. Bra jobb, Kvakva. Han kunne slått ut på venstrekanten, slår i stedet for ut på høyre til Laksdal. Ja, når ikke fram til han. Så prøver å jobbe seg framover. Velger å ikke bruke Vangen der, Ullkisa, og da er det i stedet Bærum som kan sette et press. Sandbu, får du slått inn? Ja, du velger å slå. Ja, hvor velger du å slå? Ser jo det, men det var ingen Bærum-spillere der, og da bare renner det ut i sanda. Opp mot Anene, som vinner duellen, og så stikker. Ja, du klarer jo å få lagt inn da. Ja, det gjør det, men ja, det går på et skudd der, Kvakva, i stedet for å prøve å slå over til Suleiman. Flasja kaster. Får tatt ned Daniel Berg, men ikke presist nok. Flasja kan prøve på nytt igjen. Juklerød. Ute og gir direktiver. Kallok, Bærums trener, vil ha midtbaneleddet sitt litt lavere. Innkast for Bærum. Juklerød slår opp mot Pellegrino, men alt for langt. Og den kan Slemdal ordne opp i. Aalbu. Nedrebø. Juklerud blir presset og får et innkast mot seg. Bra jobba der av Lars-Jørgen Mork. For øvrig var målskårer når Ullkisa slo Bærum, unnskyld, slo Bryne i forrige serierunde.
Nytt innkast, ja, det blir for Bærum. Pellegrino får trøbbel. Klarer Tolle også å få lagt fram. Offside er frispark, sier linjedommer. Kan Laksdal ta det kjapt i Hugba. Pål Steffen Andresen ser etter Suleiman, når aldri fram til han. Nedrebø tilbake til Juklerød. Dårlig jobb der av Sandbu, men det blir frispark for Bærum. Sandbu langt opp mot Pellegrino, og ingen offside. Klarer å holde inne, så kommer Olby inne, og så har du Nedrebø ute. Du burde slått ut 45 på Nedrebø. Blir et innkast for Bærum. Juklerød. Får på seg Mork. Sandbu innover. Juklerød har med deg, du har med deg Aalbu inne. Prøver å presse deg inn og får et hjørnespark. Laksdal sørger for det. Pellegrino ute for å ta det hjørnesparket. Legger igjen Suleiman på topp og Kvakva. Ullkisa, det betyr at Bærum må ligge igjen mye folk. Og så legger det Mork, og så tre mann legger det igjen Ullkisa. Kommer hjørnesparket. Kan du prøve å sette en overgang, Holmedal? Får ikke til det. Nytt innkast for Ullkisa, for Bærum. Daniel Berg tar det. Og Bær innover. Juklerød tilbake. Tropé. Lang ball opp mot Nedrebø. Daniel Berg, du har med deg Aalbu. Du har med deg Nedrebø, slår innover i stedet til Tollås. Dårlig passning som Pellegrino aldri når. Over Mork, Sandbu. Juklerød tilbake til Irgens. Tropé kan spille motsatt. Spiller tilbake til Irgens. Dårlig avklaring som gir Ullkisa et innkast. Bruker Vangen. Lang ball opp mot, når aldri fram til han ene. Da kan Nedrebø sette en overgang i stedet. Du har med deg Pellegrino. Har på deg mye folk. Kommer litt sent etter Bærum. Blir et innkast. Nei, det blir et frispark for Nedrebø. Ingen skåringer så langt i noen av kampene i første divisjon. Pellegrino tar det frisparket. Aalbu går inn på 16-meteren. Der er Daniel Berg også. Kommer Tolle også, så kommer Irgens bakfra. Nedrebø, mye folk nå for Bærum. Opp mot 18-19 meter på Ullkisa. Som blir liggende igjen med Suleiman på topp. Bra slått, og Aalbu, der får du Hedda, og så er det offside, sier linjemann. Ja vel. Men et bra slått frispark, og Aalbu alt for tidlig inne, altså.
Daniel Berg, stikker Pellegrino. Ja, når aldri frem til Nedre Bø. Der er Paul Steffen Andresen og skjermer. Også et dårlig uspark, men heldigvis så treffer du i Hugba, som gjør at det ikke blir noe farlig for Vangen. Laksdal, lang ball opp mot han ene, når aldri frem til han. Treffer og bærer i stedet. Juklerød. Og Pellegrino, når du den? Ja, bra mottak også, og så får du skutt. Det gjør du, og så treffer du nullskissespillet, og så står det 1-0 til Bærum, og det er Pellegrino som sørger for det. Skårer sitt femte mål i årets første divisjon, og sørger for at Bærum går opp i ledelsen. Pellegrino! Ja da, det er jo han og Olbu som har skåret de fleste målene til Bærum så langt. Nå har Pellegrino skåret 5, altså. Veldig bra mottak på 16-meteren, og klarer å vende tilbake. Litt heldig kanskje som treffer Slemdal på vei gjennom, men setter den til side for Vangen. Er det han ene som når den? Sandbu kommer etter og ordner opp. Går den helt inn til flasja. Olbu taper den til Paul Steffen Andresen. Så er det Tollås. Daniel Berg. Kolbjørnsrud opp til, prøver å nå Lars-Jørgen Mork, men går inn til flasja. Irgens, hva med da Juklerød. Får på seg Suleiman. Prøver å slå opp i bakrom mot Olbu, og så kommer Nedre Bø etter. Bra jobba, får et innkast. Kommer seg nesten forbi Laksdal der. Juklerød innover. Har du med deg bruker Sandbu. Prøver å slå opp mot Pellegrino. Sterkt er Pellegrino, men prøver et hælspark mot Andreas Olbu, som ikke når fram. Frispark da for Ullkisa. Kolbjørnsrud slår opp mot Anene. Tidlig Wiffileren får Hedda innover. Der er Suleima, men der er også flasja. Så går han inn i Juklerød, som kommer seg opp igjen. Gregors flasja. Litt dårlig utspark. I Hugba vinner den, og så prøver å slå opp, men Anene er aldri i posisjon til å nå den bakgrunnsballen. Sandbu tilbake. Irgens slår opp mot Nedre Bø. Så er det i Hugba som jobber bra hjemover. Laksdal. Får ikke Suleiman med seg den. Olbu innover igjen til Sandbu. I Hugba mot Anene. Anene mot Tropé, som vinner den duellen. Juklerød. Bra jobb. Daniel Berg må rygge, og da får han aldri med seg den. Kwakwa får aldri slått over. Ja, Suleiman får med seg den allikevel. Prøver å tråkle seg innover, og så er det Mork som skyter! Fantastisk godt skudd av Lars-Jørgen Mork! Så står det 1-1 på Sandvika stadion. Ja da, Mork han kommer sent, men godt. Det var han som skåret vinnemålet mot Bryne, og nå skårer han utligningen her på Sandvika. Veldig bra skudd av Lars-Jørgen Mork. Bra slått opp også. Trekker seg innover og drar til.
Er det Suleiman som får målet, men jeg er rimelig sikker på at det var Lars-Jørgen Mork som satt inn det. Er det Juklerød opp mot Pellegrino. Pellegrino inne i 16-meteren. Får et hjørnespark. Pellegrino tar det hjørnesparket. Dårlig slått hjørnespark. Blir et utspark fra Alexander Wangen i Ulskisa sitt mål. Wangen opp mot han ene. Taper han den duellen. Suleiman vinner andre ballen. Og så kommer de etter. Og så er det han ene. Får du snudd der? Ja, du overlater den til Mork. Og så får ikke Mork skutt, men han får et frispark. Blir taklet bakfra der av Sandbu. Suleiman står der. Mork står der. Kommer Paul Steffen Andresen opp. Ser det ut til å bli Suleiman som skal dra til med venstrebeinet. Nå vil jeg prøve å skru den over muren. Hvis det ikke blir Mork. Lars-Jørgen Mork blir det. Over muren, og så er det glimrende redning av Flasja. Gir Ulskisa da et hjørnespark. Så har Sandefjord tatt ledelsen mot Nest Sotra. Hjørnesparket kommer. Bra slått hjørnespark. Heddes innover igjen, men til side for målet til Flasja. Var Slemdal der som var oppe og hedda den til side for målet. Sandbu får med seg den. Så slått opp mot Pellegrino, men der er Slemdal først på den. Kvakva slår opp mot han ene. Irgens får hedda utover igjen. Nedrebø får aldri med seg den. Bra jobb av Laksdal i Hugba. Så har du med han ene rett fram, men du har også i Suleiman der. Han ene er ikke offside, får ikke tatt ned. Bra spilt, og så er det Mork som får med seg den. Bra slått ut på kanten igjen. Til Kolbjørnsrud, men det er offside, sier, ja, hen sier dommer. Og Bær nede og tar det frisparket. Andreas Aalbu taper den duellen, og så kommer Daniel Berg etter. Får hjelp av Aalbu. Pål Steffen Andresen. Langpassning opp mot Suleiman, som aldri når frem til den. Juklerud er først. I Hugba står etter. Han er enig i offside, men han bruker ikke han ene. Han bruker Mork i stedet, og så kommer du og så prøver du å lobbe over Flasja. Bra forsøk av Lars-Jørgen Mork. Aalbu innover. Der kommer Nedrebø. Får lov å ta ned den. Ja, så kommer i Hugba etter. Han oppdager hva han burde gjort. Prøver å slå opp mot Mork. Blir et innkast for Bæru. Så ble skåringen rettet opp på Sandvika stadion nå. Lars-Jørgen Mork blir kreditert til målet. Kollås slår innover. Sandbu tilbake igjen.
Nedrebø blir litt stressa. Bak igjen til Juklerød. Irgens, du har med deg Tropé, bruker han også. Flasja. Opp mot Olbu, som vinner den duellen. Daniel Berg taper den til Kvakva. Han ene, Irgens. Han ene vinner i lufta igjen. Så er det Flasja som er ute og plukker den. Så har Bryne tatt ledelsen hjemme mot Kristiansund. 1-0. Kvakva får ikke med seg den. Pål Steffen Andresen gjør det. Opp mot han ene. Der er Tropé. Gir et innkast. Dårlig slått av Kvakva. Tidligere Manchester City-spilleren har ikke fått utrettet veldig mye på Sandvika så langt. I Sandvika heter det kanskje. På Sandvika stadion. Holbu i duell. Der vinner Ullkisa. Kvakva går i duell og får et innkast mot seg. Og Bær. Tollås Nedrebø, og så header du bak Pellegrino. Tollås vinner. Pål Steffen Andresen mot han ene. Har jo ikke skåret mange mål i år, Ullkisa. Skåret, dette var det sjette målet de har skåret i årets sesong. Har jo fått 14 mot seg med det målet som Bærum skåret. Har en målskår nå på 6-14, altså i det Daniel Berg slår til Juklerød. Drar på et skudd, og så blir det nesten en passning tilbake til Berg. Laksdal kan sette full fart, og det gjør Mork også i bakrom. Får du den, du har med deg den ene inne, får du slått inn til den, og så kommer Tropé veldig bra hjem og sørger for at Mork ikke får slått inn. Blir et hjørnespark ut av det. Suleiman ute for å ta det. Ja, Mork kan slå det kort. Ja, slår kort til Suleiman. Lars-Jørgen Mork innover. Treffer ikke på Steffen Andresen. Og da kan Daniel Berg sette en overgang. Blir presset og taper den duellen i Hugba. Opp mot han ene, som ikke er offside, men får heller ikke noe godt mottak. Olbu. Og Bær. Sandbu roter nesten til for seg. Irgens bruker Juklerød. Presser høyt Mork nå. Suleiman står etter. Irgens ser etter Nedrebø. Treffer ikke han, men så kommer Tollås etter, og da blir frispark for Lakstad. I Hugba. Langt opp. Ser etter han ene som er irritert fordi ballen kommer langt unna. Juklerød. Sandbu bruker Irgens. Juklerød igjen. Kan du spille motsatt i stedet? Bruker trange passninger til Nedrebø. Du har god plass motsatt. Og Bær står der, og Irgens slår til Tropé. Prøver å vri, og Tropé får beskjed om å bruke Aubert, og det gjør han etter hvert. Har du Tollås i mellomrom, du bruker Nedrebø i stedet. Daniel Berg
Har Pellegrino inne, så kommer Tollås inn på 16-meteren, og så prøver Berg å tråkle seg gjennom, og så blir du presset, får aldri noe straffespark der, og det er helt enig med dommeren i. Han faller for sitt eget grep. Pål Steffen Andresen. Juklerød. Og Bær. Daniel Berg er opp igjen, men er inne i 16-meteren, da er de klar offside. Og Bærum venter til Daniel Berg kommer seg ut. Og Bær innover til Nedrebø, unnskyld til Tollås. Kolbjørnsrud avklarer den. Kvakva sliter og mister. Og så er det nesten at Pellegrino får tak i den. I Hugba bruker Lakstad. Har du med deg Mork? Du har med deg Suleiman. Prøver en vanskelig passning til han ene i stedet. Innkast da for Lakstad i Hugba. Opp mot Anene, men får et frispark, og så blir det vel i hvert fall et tilsnakk på Pellegrino. Slemdal ligger på gresset, og Pellegrino får beskjed om å ikke si noe til dommer. Ville fort kunne dratt på seg et gult kort ved å snakke litt med dommeren om dette. Lars Ivar Slemdal skal ta det frisparket. Pål Steffen Andresen. Opp mot Kolbjørnsrud, som får plukka ned, legger til Kvakva. Kommer seg forbi, men der er Robert god. Får hjelp av Daniel Berg. I Hugba bruker Pål Steffen Andresen. Slemdal ser etter han ene. Der vinner han ene den duellen, men får aldri Hedda innover til Mork. Aubert. Bruker litt tid. Pål Steffen Andresen. Lang ball over mot Lakstad. Som ikke klarer å behandle den ordentlig. Tropé, du har med deg Aubert på kant. Du bruker Tollås i stedet. Aubert. Prøver å presse høyt Ullkisa med tre mann. Anene og Mork lengst fremme. Suleiman litt hengende etter. Er det Aalbu som når Daniel Berg. Pellegrino i Hugba var nære ved å få tak i den. Daniel Berg, Pellegrino. Nedrebø når ikke Pellegrino, for der jobber jo Suleiman veldig bra hjem på det. Juklerød. Bra jobb av Kvakva, men også en bra jobb av Nedrebø, som klarer å bryte seg til den ballen. Får du skutt der, da du prøver å gå tvers over. Kommer aldri til skudd i skuddposisjon. Bruker Juklerød. Bra jobb der av Juklerød. Lakstad. Han ene. Mork er i offside. Det ser han ene, så han beholder ballen. Kunne brukt Suleiman. Velger å slå hjemover til Pål Steffen Andresen i stedet. Holmedal slår en langpassning. Dårlig avklaring av Irgens. Suleiman får vel et frispark. Går tøft inn i duellen der, Irgens, og får et gult kort.
Dagens første budskap til veiespilleren 25, Martin Rund-Ingens. Sulaiman blir liggende nede på gresset og får bli sett etter. Sliter med beinet. Leggen ser ut som Irgens. Unnskyld. Sulaiman selvfølgelig. Opp igjen og ser ut til at han skal kunne fortsette greit. For øvrig første gule kortet til Igens så langt i denne sesongen. Mork slår den opp til Anene, og så klarer Anene å ta returballen selv. Skyter du? Ja, du velger å prøve å slå inn av vel. Pellegrino, hva gjør du nå? Alene med Vangen, og så finter du han bort. Så setter du det til side for den kommende midtstopperen. Og så står det 2-1 til Bærum, og det er Pellegrino som igjen skårer sitt sjette mål for sesongen. Ja da, veldig bra oppspill igjen. Og kaldt og rolig går han forbi Alexander Vangen. Da er Bærum i føringa igjen. Bærum tok tilbake i ledelsen ved Pellegrino. Han er til korna. Dallas til korna. Er det 2-1 til hjemmelaget. Og fornøyd Pellegrino selvfølgelig. Sandefjord har gått opp i 2-0 over nest Sotra. Samtidig som Bærum altså leder 2-1 over Ullkisa. Pål Steffen Andresen. Vinner. Kommer Daniel Berg. Du har med deg Olbu, og så slår du litt dårlig. Pellegrino innover. Ser at Nedrebø er i boksen, men der var også Slemdal. Juklerød. Pellegrino. Tropé. Langpassning mot Berg, som ikke når frem til han. Utspark da fra Alexander Vangen. Opp mot Anene. Volbu i duell og får et frispark i sin favør. Får beskjed om hele tiden spillerne ikke kjefter på dommer. Opp mot Olbu. Får ikke kontroll på den og var i offside også. Slemdal skal ta det frisparket. Opp mot Lars-Jørgen Mork. Der vinner Irgens den greit. Jobber etter Holmedal og klarer å vinne dueller to ganger. Så overtar Pellegrino. Har du med Nedrebø i full fart og bruker Juklerød i stedet. Dårlig passning. Laksdal til
helt inn til Flasja. For Juklerud. Til. Så har Ulskisa gjort et spillebytte som jeg var uoppmerksom på. Suleiman har gått ut og Magnus Nikolaisen er kommet inn. Suleiman måtte altså ut etter den taklinga. Sandbu. Og Bær header inn til Flasja. Tidligere Alta-spilleren, altså Magnus Nikolaisen, kommet inn på høyre kant. Irgens, som forårsaket skaden til Suleiman. Juklerud prøver å spille seg opp. Blir taklet av Laksdal, som får et innkast. Det blir frispark for Laksa. Slemdal. Slår opp. Nikolaisen kommer seg ikke forbi, får heller ikke noe frispark. Pellegrino. Og Bær, du har med deg Ålbu, du har med deg Daniel Berg. Bruker sistnevnte. Kommer seg forbi. Får du slått inn? Ja, Kolbjørn, du sørger for at det blir et hjørnespark ut av det. Da er det Daniel Berg som er ute for å ta det hjørnesparket. Legger fortsatt igjen mye folk oppe mot midtstreken, Ulskisa. Så er det Pellegrino som header, men der står det tre mann på nærmeste stolpe. Sørger for at ikke den går inn, men Irgens kan få lagt inn igjen. Går i duell, og så vinner Bærum et innkast. Jukler og nede for å ta det innkastet. Pellegrino ber Juklerud å vente litt til Irgens har kommet seg opp. Så er det mulighet for å få tatt det innkastet. Pellegrino er der. Nedrebø er der. Kaster til Nedrebø. Klarer ikke å og lagt inn, men Irgens til Tropé. Ser etter Daniel Berg. Pål Steffen Andresen, klarer du å skjerme den over dørlinja? Og det gjør du. Det har blitt et utspark fra Vangen. Kristiansund har utlignet til 1-1 mot Bryne. På Bryne. Alexander Vangen tar utsparket. Kwakwa. Der er Irgens foran Nikolaisen. Så står Ulskisa etter Laksdal. Over alle, og der er Aubert. Du kan vel få ro av den. Klarer du ut til Daniel Berg. Spiller han i Kolbjørnsrud og får et innkast. I Hugba vinner den duellen. Ålbu vinner det neste. Irgens tilbake til Flasja. Pål Steffen Andresen vinner den duellen. Så får vel Bærum et frispark.
Dette litt forkjært der. Ser ut til at han landet på skulderen. Er det... Sandbu som er, ligger der. Det gjør det, det er det. Sandefjord har gått opp i 3-0 over neste Sotra. På bortebane altså. Vinner Kolbjørnsrud, og så er det Kvakva som gir et innkast for Bærum. Daniel Berge inn til Ålbu. Ålbu, du har med deg. Ja, du kunne snudd deg, men du bruker Juklerød i stedet. Og Bær. Du har Pellegrino. Du har Ålbu inne. Dårlig slått. Holmedal til Kolbjørnsrud. Dårlig slått av han også. Og Bær slår rett i beina igjen til Holmedal. Opp mot Anene. Sterk der Anene. Får tatt ned, men får et frispark mot seg. Bruker knotter, og der er Anene fryktelig irritert på dommer Borgersen. Trope. Flasja. Pål Steffen Andresen vinner den duellen. Trope. Daniel Berg. Pellegrino, hva tenker du på der? I alle dager slår den ballen da helt tilbake nesten til egen 16 meter. Innkast for Ullkisa og Laksdal i Hugba. Alexander Vangen ute og henter den. Pellegrino står nærme, så da slår det vel en lang ball opp mot Laksdal. I Hugba mot han ene. Laksdal igjen. Kan du slå igjen? Du har han ene inne. Prøver å nå han, og så får du tatt ned, men får ikke snudd deg. I Hugba. Juklerød var foran Laksdal. Blir et utspark fra femmeteren til Flasja. Så har Kristiansund tatt ledelsen borte mot Bryne. 2-1 nå. Eller 1-2, Bryne Kristiansund. Nedrebø. Du har Pellegrino inne. Ålbu blir sittende og får slite litt. Fikk seg en trøkk i lysken, kan det se ut som. Det blir et hjørnespark for Pellegrino og Bærum. Ligger Nikolaisen igjen på topp for Ullkisa. Kvakva ligger noen meter unna midtstreken. Men det ligger da med mye folk oppe fortsatt. Og så er det Vangen, og så kan du sette en overgang nå. Tar en kjapp utspark opp mot, men han går vel helt inn til Flasja. Nå vil aldri Nikolaisen den. Må være mer presis. Det er greit å ligge med tre mann, men da må jo overgangene være... Utspillet er såpass presis at det går an å skape overgang også. Har vi gått inn i siste spilleminuttet i denne første omgangen på Sandvika stadion. Nedrebø til Ålbu. Prøver å legge inn igjen til Nedrebø, og så får han nesten ballen tilbake igjen. Sandbu inn mot Pellegrino. Skaffer Laksdal... Pellegrino og et hjørnespark.
Pellegrino ute for å ta det. Så har det lagt til ett minutt I dette oppgjøret på Sandvika stadion. Pellegrino. Bra slått hjørnespark. Vangen får boksa ut. Også en dårlig avklaring av Holmedal som gjør at Bærum igjen overtar. Men Pellegrino når aldri den. Kunne fort satt en overgang der, Ullkisa. Men da må dere være mer presise. Han ene vinner den duellen. Helt tilbake igjen til Vangen. Kolbjørnsrud. Der sier dommer at vi har spilt det vi skal I denne første omgangen. En første omgang som Gisgata også står 0-0 der. Hamkam med Hønefoss. Interessant. 0-0 altså. Disse to bondlaga sammen med Ullkisa jo veldig overraskende. Man snakker jo om at Bærum og Nessotra har overrasket I første divisjon, men Hamkam og Hønefoss har vel ikke overrasket noe mindre de I negativ forstand. Andre gang I gang. Og det Tollås som spiller opp. Hjortere som prøver å slå opp til Pellegrino, som aldri når den ballen. Alexander Vangen får Ullkisa å ta det utsparket. Mork vinner duellen. Så det Kwakwa som får et frispark. Lars-Jørgen Mork, målskårer for Ullkisa. Utligner til 1-1. Skal ta frisparket. Kommer Paul Steffen Andresen opp. Slår mot han, og så header du over målet til Flasja. Litt for høy bue på, på det frisparket, som gjør at ballen treffer litt for høyt oppe på hodet. Til Paul Steffen Andresen. Han ene får tatt ned, og så får vel ikke Mork kommet seg fra. Ja, litt dårlig kommunikasjon der mellom Flasja og Tropé, som gjør at det blir et innkast for Ullkisa og Johan Laksdal. Holmedal kommer seg ikke forbi. Da kan Bærum sette en overgang. Du har Daniel Berg. Prøver å nå han, men den blir alt for lang, så han går utover sidelinja. Det et innkast da for Ullkisa I stedet. Laksdal. Dårlig passning som gir Ålbu og Nedrebø en overgangsmulighet. Du har med deg Pellegrino og du har Ålbu bak deg. Så har du med deg Juklere også. Får på deg Nikolaisen. Kwakwa. Han ene. Blir presset, får ikke noe frispark. Beholder ballen, sier dommeren. Og da det Kolbjørnsrud som kan slå opp til Kwakwa. Kolbjørnsrud. Kommer Holmedal etter. Lars Ivar Slemdal. Nikolaisen får flikka ut, og så det nære ved at Mork, ja, dårlig inngripen av Flasja, men han klarer å rette det opp igjen.
Frispark for Aubert. Offside på Aalbu. Må kunne gå an og la være å gå inn der når det har såpass god tid. Så er Mjøndalen Fredrikstad I gang også. Så er det Mork som ikke når frem til han ene. Vangen. Holmedal kan bruke Paul Steffen Andresen. Du kan slå helt tilbake til Vangen. Du slår innover til Ihugba I stedet. 4-0 til Sandefjord nå over Nest Sotra. Overraskende at Nest Sotra får så mye mål I baken hjemme. Tappte jo 3-0 for, 2-0 for Fredrikstad I forrige serierunde også Nest Sotra. Nedrebø tilbake igjen til Juklerød. Bra jobba I Hugba, som gir et innkast for Bærum. Alexander Vangen ser etter han ene. Ja, det var ikke noe spesielt god retning mot han. Kommer Mork inn og treffer Daniel Berg I den duellen. Som blir liggende for et hodestøt der, Daniel Berg. Blir raskt sett etter. Ser ut til å gå greit med Daniel Berg. Blir hjulpet opp igjen og tar seg litt til nakken, men ellers så ser det greit ut. Frispark I hvert fall for Bærum. Det Tropé som skal ta det. Slår opp mot Aalbu. Andreas Aalbu vinner den. Pellegrino nære ved å nå. Men går helt inn til Vangen. Juklere. Har med deg Tollås. Du Lari Hugba I stedet vinner den duellen, Tropé. Og så Mork på plass, og så får han kanskje et gult kort. Det blir I hvert fall et frispark for Flasja. Han litt høyt oppe med beinet sitt. Og litt aggressiv det Mork. Fullfører I litt for stor grad. Vinner Aalbu. Pellegrino taper den duellen. Irgens kan bruke Tropé. Gjør også det. Kommer ikke Nedrebø seg forbi. Tidligere HamKam-spilleren mister ballen og får I stedet et innkast. Ihugba når aldri den. Bra jobb av Aubert. Trodde Daniel Berg at han hadde Pellegrino. Klarer likevel å få med seg den. Bra jobba der
Og så går du vel litt langt. Får du et hjørnespark ut av det? Ja. Du kunne vel slått inn noen meter tidligere. Ble veldig trangt etter hvert der. Går ut da og skal ta det hjørnesparket selv. Legger Ullkisa fortsatt igjen folk. To mann denne gangen. Kvakva og Nikolaisen blir liggende igjen. Og passer på Aubert. Og så er det frispark for Bærum. For Ullkisa selvfølgelig. Tatt seg ut at det var frispark for Bærum der inne. Blir Vangen da som skal ta det frisparket. Frispark for han ene mot Andreas Solbu, som er irritert på herr Borgersen. Sklir det han tar frisparket. Klarer likevel å holde trøkket inne i 16 meter, og så blir et hjørnespark. Mork sørger for det. Da legger Bærum igjen Pellegrino på topp sammen med Daniel Berg. Som gjør at Ullkisa må legge igjen i Hugba, Kolbjørnsrød og Holmedal. Bra slått hjørnespark på Steffen Andresen oppe, men treffer ikke godt nok, får ballen litt for høyt oppe på hodet. Flasja tar utsparket. Ingen skåringer så langt i andre omgang. Ja, bortsett fra Sandefjord da. I første divisjon. Laksdal. I Hugba tilbake igjen. Slemdal. Pål Steffen Andresen er litt nonchalant, men klarer å få det til. Nedrebø kan bruke Aalbu. Der gjør Laksdal en veldig bra jobb. Bruker begge armer og skubber unna der Laksdal, og da blir det, så ble det tatt på en merkelig måte, men Ullkisa får et innkast etter hvert. Er irritert. Sandbu der, mener Ullkisa-spilleren sto inne nesten når han skulle ta det frisparket. Holmedal. Pellegrino. Du har med deg Aalbu. Kommer Nedrebø på kant, så kommer Daniel Berg på kant, så går du selv, og så går du selv, og så går du selv! Og så står det 3-1 til Bærum. Du bare fosser fram. Pellegrino skårer sitt tredje mål for dagen, og sørger for at Bærum går opp i 3-1. Snakk om å være dagens mann på Sandvika stadion. Gjør alt alene, ha med seg tre mann. Daniel Berg til høyre, Aalbu til venstre. Nedrebø kommer etter fra venstre, men Pellegrino går og går og går og går. Setter den til høyre for Vangen. Da blir det tøft for Ullkisa. Han ene og Mork tar det avsparket. Kolbjørnsrud opp mot Anene, mot Tropé, får Anene et innkast.
Nedrebø hedder litt skummelt. Blir et utspark etter hvert fra Flasja. Vinner Ålbu den, og så er det Nedrebø som har med seg Pellegrino. Laksdal mot Nedrebø. Får hjelp i Hugba, men det er Pellegrino som har ball. Skyter derfra! Jammen gjør det! Ja, snakk om å ha selvtillit, du! Men det hadde vært fantastisk mål hvis de hadde gått inn. Han ene vinner duellen igjen. Så er det Kwakwa som lemper den inn til Flasja. Laksdal. Nedrebø, du har med deg Pellegrino. Har med deg Ålbu. Gå selv du også. Skal du skyte derfra? Ja, du bør gå innover. Og så bruker du Sandbu. Og Bær. Pellegrino vil gjerne ha ballen inne på 16. Får aldri den. Sandbu. Daniel Berg. Blir trangt der ute. Nedrebø får lagt inn. Men da er det ingen inne i boksen. Daniel Berg, du har med deg Tollås. Utfordrer Pål Steffen Andresen selv og blir felt og får et frispark og gult kort på Pål Steffen Andresen. Frispark da for Bærum på 19 meter. Er det Daniel Berg som skal ta det frisparket, tror jeg? Skal skyte med venstre bein over muren. Der går den rett i muren. Nikolaisen klarer ikke å avklare. Nedrebø får lagt inn, men der er Vangen og plukker den. Det er det andre gule kortet til Pål Steffen Andresen i årets sesong. Her er det Andreas Ålbu. Og så er det Pellegrino inne. Vil gjerne ha han, og så prøver Ålbu å nå. Pål Steffen Andresen header tilbake igjen til egen keeper. Irritert Pellegrino. Har skåret tre mål da, så det er vel ikke noen grunn til å være voldsomt irritert. Men han burde fått et mye bedre overlegg. Han ene. Blir presset av Sandbu. Får ikke noe frispark. Beholder ballen selv. Det er sterkt der han ene. Er noen ganger litt bak til å være så sterk også, for han blir jo satt litt ut av situasjonene. Men klarer å stå på beina. Er det Kolbjørnsrud som slår opp. Der er Tropé. Er det Pellegrino på løp igjen mot Pål Steffen Andresen. Utfordrer Pål Steffen Andresen. Går inn selv, og så skyter hun. Nei, du velger å gå inn i neste rommet. Der er Ålbu. Andreas setter den på Vangen og får et hjørnespark. Bra spilt av Bærum. Så er Hønefoss
tatt ledelsen 1-0 hjemme mot HamKam. HamKam som i dag har ny trener på plass. Så skal Ullkisa bytte spiller. Kommer Morten Giæver inn for Holmedal. Morten Giæver som spilte i Sarpsborg for noen sesonger siden sammen med Ihugba. Dro jo til Ullkisa når Roar Johansen dro dit for å trene dem. Dårlig slått hjørnespark. Utspark da ifra Alexander Vangen. Morten Giæver er for øvrig en av de som har skåret mål for Ullkisa i år. Har ett mål på samvittigheten. Får et innkast for Bærum og Aabert. Pellegrino kommer seg innover. Du har med deg Aalbu. Bruker Daniel Berg i stedet. Sandbu. Tollås til Daniel Berg. Ikke offside. Ikke på Nedrebu heller, og så tråkler de seg fram. Får et hjørnespark ut av det. Daniel Berg treffer Lars-Jørgen Mork der på 16-meterstreken. Pellegrino ute for å ta det hjørnesparket. Irgens kommer opp og inn i 16-meteren. Ullkisa blir liggende igjen med Kvakva og Nikolaisen. Dårlig slått hjørnespark, synes jeg. Ser ut som at det er mening i det, men det er vanskelig å komme noen vei når slår så tett inn på første stolpe. Pellegrino. Daniel Berg prøver å slippe til Pellegrino, og da over det. Ja, så snapper Pellegrino opp den igjen. Daniel Berg. Juklere, småspill nå. Pellegrino skyter derfra. Treffer i Hugba. Tråkler seg frem nå, Bærum, men misforståelse mellom Sandbu og Pellegrino. Tropé til Tollås. Juklere opp mot Sandbu får et innkast der. Bærum og Pellegrino. Overlater det til Juklere. Laksdal klarer å snappe den. Lars-Jørgen Mork kan spille opp Kvakva. Du har med deg bruker kanten din. Torbjørnsrød innover. Giæver tilbake igjen til Hugba. Slår inn, men der er ingen. Bare flasja. Plukker den. Kolbjørnsrud. Han ene. Opp til Giæver. Får du snudd deg? Nei, du gjør ikke det. Flasja kan vel kontrollere den ganske greit. Pellegrino får aldri kontroll på den, men det gjør Nedrebø. Du har med deg Daniel Berg.
bruker å bære. Han ene får et frispark. Mork opp mot Nikolaisen, men ikke presist nok. Så da overtar Juklerud den greit. Frispark for Pellegrino mot Paul Steffen Andresen. Ser ikke ut til å være så mange som vil ta det frisparket. Dommeren synes det er på tide at noen finner ut at den skal gjøre det. Daniel Berg blir det etter hvert. Ja, godt tenkt. Pellegrino slipper vel den over dørlinja. Blir det et hjørnespark ut av det. Daniel Berg skal vel ned og ta det hjørnesparket også. Bærumspillerne har fryktelig god tid nå. Leder 3-1. Og lar bare klokka gå. Det er jo dommeren som bestemmer hvor lang tid spillerne skal kunne bruke på dødballene sine. Jeg synes mange ganger dommerne slipper det alt for langt. Men det er nå min mening. I Hugba header den ut, og da kan Nikolaisen sette en overgang. Du har med deg jeger motsatt, blir presset. Bra jobb hjemme av Sandbu der. Veldig bra jobb av Sandbu. Får Ullkisa et innkast. Mork. Får... Et frispark. Skal Ulsisa gjøre nok et spillebytte? Skal Amadi inn for Anene? Ene tidligere Vålerenga-spilleren bytte med den andre. Så er det samme Amani inn, altså. Shoma han ene ut. Er det Jever? Får du snudd deg? Du beholder i hvert fall ballen, og så får Nikolaisen skutt, men der er Flasja og plukker den. Treffer en bærumspiller på veien, men Flasja lar seg ikke overliste. Så har Ranheim tatt ledelsen hjemme, 1-0 mot Hødd. Amani vinner den duellen, men kommer ikke videre frem allikevel. Slemdal ser etter Amadi igjen, men bruker Nikolaisen på kant i stedet. Laksdal til Paul Steffen Andresen. Tidligere Lillestrøm-spilleren. Har jo Tommy Berntsen på side på trenerbenken. Så er det Kolbjørnsrud som aldri når den. Og da blir et utspark ifra Flasja. Så Hønefoss øka hjemme mot Hamkam, leder 2-0 nå. I Hugba får ikke kontroll på den. Ikke Daniel Berg heller. Men Aubert gjør det. Bra gjort av Tollås. Jobber iherdig der Tollås. Som gjør at Sandbu... Han får kontroll på ballen etter hvert. Dårlig avklaring. Kvakva mot Aubert. Stikker Amadi.
Tør ikke Tropé å gå på. Amadi utfordrer innover. Morten Giæver. Blir Kvakva lagt ned, mener han. Det mener ikke dommeren. Kolbjørnsrud i Hugba. Mork. Slemdal opp mot Amadi, men der kommer Tropé imellom. Juklerød til Andreas Aalbu. Pellegrino. Du har fortsatt tid til å kunne score mer enn mål. Nedre Bødmo, det kommer flere inn i boksen. Daniel Berg var litt for treig. Ble stående og vente og se på hva Nedre Bø kom til å gjøre, om han rakk den ballen eller ikke. Pellegrino får et hjørnespark. Bra slått hjørnespark denne gangen, men går over målet. Og får et utspark da ifra Alexander Vangen. Morten Giæver får ikke noe kontroll på den. Kolbjørnsrud får et innkast. Lars Ivar Slemdal ser etter Amadi, får tatt ned den, og så bra jobb, men en dårlig avlevering til Kolbjørnsrud. Nei, sier dommer. Det var greit. Synes Sandbu gikk inn med knottene, men det er dommeren som dømmer fortsatt. Slemdal. Opp mot Amadi. Har med deg Kvakva. Beholder ballen selv, og så får du lagt over. Det var vel et skudd, men Nikolaisen fullfører og får et innkast. Mork. Bra jobb av Lars-Jørgen Mork. Får ikke noe frispark. Burde han vel kanskje fått. Aalbu. I Hugba. Lars-Jørgen Mork. Kolbjørnsrud kommer seg innover, men blir stoppa i første omgang. Mork. Har du Amadi fremme der? Prøver å nå han. Sterk Amadi også, men får ikke kontroll på ballen. Pellegrino litt, ja, ser ut som han fikk seg en strekk i låret, gjorde han det? Blir et spillebytte, hvor Pellegrino skal ut, og inn skal Mathias Pedersen, tidligere Vestra Frølunda-spilleren. Virker det som om Bærum da skal styrke det defensive. Se hvordan de gjør dette. Pellegrino ut, og Mathias Pedersen inn. Ja, legger seg faktisk på topp, Pedersen. Ja vel. Pål Steffen Andresen. Kvakva til Kolbjørnsrud.
får lagt inn der, og så er det nesten at Amadi når den. Men det gjør jammen Nikolaisen og får et hjørnespark ut av det. Bra forsøk av Magnus Nikolaisen. Mork da over for å ta det hjørnesparket. Legger Bærum igjen Daniel Berg på topp, som gjør at Ullkisa må legge igjen to mann. Hjørnesparket, der er Flasja som bokser ut igjen. Kvakva. Mork på nytt igjen. Amadi må langt ut for å hente. Får på seg Pedersen. Nedrebø mot Pedersen, når aldri fram til han. Der står Kolbjørnsrød bra. Nikolaisen, du har mye folk inne i boksen nå. Får slått inn mot Amadi, som setter etter side. For målet til Flasja. Ja, det var nære ved at Ullkisa kunne ha redusert en gang. Inn i de siste 10 minuttene nå av et oppgjøret som Bærum leder. Komfortabelt 3-1 kan man si. Kolbjørnsrud opp mot Kvakva. Som vinner den duellen. Får på deg Tollås. Du har med deg Jever inne. Du har med deg Amadi. Prøver å gå selv, og det skulle du vel ikke gjort. Får et frispark til slutt der Tollås. Og Bær skal ta det frisparket. Hønefoss har gått opp i 2-0 ja, over HamKam. Det har vært inne på tidligere. Er det Pedersen som vinner den duellen? Har du med deg Olbu? Sklir i det han skal skyte. Sandbu. Nikolaisen legger igjen. Opp mot Amadi, men der er Irgens imellom. Bra jobb av Juklerød også. Får på seg Laksdal. Får et frispark. Sandbu kommer over for å ta det frisparket for Bærum. Bra slått frispark, men går i rett i klypene til Vangen. Sånn som situasjonen er akkurat i øyeblikket, så har Bærum klatret, og så skal vi følge den først. Og så må det være gult kort på Sandbu. Det er ingen tvil om. Holder igjen. Nikolaisen der, og får et gult kort. Frispark da for Mork. Da er det tredje gule kortet det, til Sandbu i årets sesong. Det betyr at han må stå over neste kamp. Lars-Jørgen Mork tar frisparket. Hardt inn. Olbu header ut igjen. Sandbu. Daniel Berg når aldri den. Han var inne på tabellsituasjonen. Fjerdeplass ligger Bærum på akkurat i øyeblikket. Sånn som resultatene står rundt omkring nå. Skal Bærum gjøre et nytt spillebytte? Denne gangen er det Daniel Berg som skal ut. Og så er det Monir Ben Mossa som skal inn, tidligere Vålerenga-spilleren. Ullkisa ligger på sin 15. plass, sånn som
resultatene er rundt omkring I Norges land akkurat I øyeblikket. I Hugba. Hold Steffen Andresen. Det Ben Mossa som vinner første ballen. Så kommer den forbi Andreas Aalbu I andre omgang. Alexander Vangen. Slemdal. I Hugba. Amadi til Ihugba. Opp mot Kwakwa. Der står Aubert. Og Aubert igjen. Ben Mossa var nære ved å komme forbi. Ihugba innover til Slemdal. Stadig vekk beskjed av Tommy Berntsen om å få ballen opp. Amadi tar ned den. Bra jobba til Uklerø. Unnskyld til Kolbjørnsrød selvfølgelig. Bra jobba, Aalbu. Erne frispark for Bærum og Tollås. 457 tilskuere på plass på Sandvika stadion. Har sett eller ser at Bærum da leder 3-1 over Ullkisa. Sett at Pellegrino har skåret alle tre målene. Dårlig slått frispark. Som gir Ullkisa et innkast. Kristiansund har gått opp I 3-1 over Bryne. Det Aalbu til Paul Steffen Andresen opp mot Amadi. Treff, og så det Jever. Får du skutt? Nei, du får vel et frispark I hvert fall. Akkurat på 16 meter, eller straks utenfor. Blir holdt litt I igjen der, I det han skal komme seg forbi. Står mørkt der, og så står Morten Jever der. Kommer på Steffen Andresen dit. Slemdal kommer dit. Mye folk for ved ballen. Skal vi se på Paul Steffen Andresen, hvem som skal ta det frisparket. Skal du gå for kraft? Eller det Mork som skal prøve å kippe den over muren? Ser ut til at det skal gå for kraft. Det gjør du. Og det var kraftfullt nok. Høyt over målet til Flasja. Flasja tar utsparket. Så får Mathias Pedersen beskjed om å holde igjen og ligge langt bak for å sikre treen. Og så det Ben Mossa som ikke når den. Det gjør Vangen. Irgens med dagens høyeste. Innkast da for Ullkisa. Kwakwa. Mork. Amadi ligger inne og gjerne har ballen. Får også, eller kommer I hvert fall mot, men Irgens vinner duellen. Og så må det bli et frispark. I det nedre bør bruke skulderen I ryggen på Laksdal. Nå er det bare!
Pål Steffen Andresen oppe på 16-meterstreken. Skal vinne den duellen, men kommer aldri så langt. Og da kan Tropé sette en overgang. Men kommer heller ikke så langt. Morten Giæver sørget for det. Og Bær. Vil gjerne ha noen alternativer. Får ikke det. Etter hvert så prøver han å nå Sandbu som bruker skulderen. Pål Steffen Andresen. Opp mot Amadi. Vinner Olbu den greit. Mork. Pål Steffen Andresen i det vi er inne i siste ordinære spilleminutt. I Hugba. Lang ball opp mot Kouakoua. Morten Giæver. Kouakoua til Kolbjørnsrud. Får du lagt inn? Ja da, det gjør du. Men ikke presist nok. Men der står Nikolaisen allikevel. Og Flasja ligger og plukker den. Kommer fjerde dommer straks opp med skiltet sitt som viser 3 minutter tillegg på Sandvika stadion. Flasja opp mot Ben Mossa. Som gir et innkast til Ullkisa. Bra jobb av Tollås. Jørgen Juklerød til Ben Mossa. Så har du med deg Olbu, men du er i offside, så det hjelper ikke det så veldig mye. Alexander Vangen ute for å ta det frisparket. Der er Irgens. Vinner den duellen greit. Olbu. Han roer ned. Ben Mossa i offside igjen vel? Ja, han er det. Prøver å gå i bue, men buen blir ikke lang nok. Kolbjørnsrud. Helt inn til Flasja. Ingen bærmespiller i nærheten, og da kan jo Kolbjørnrud bare slippe den inn til Vangen. Han tar det utspark etter hvert. Amadi til Laksdal. Lars-Jørgen Mork. Målskåreren for Ullkisa. Kolbjørnrud. Til Lars-Jørgen Mork. Så får vi et utspark ifra Gregors Flasja, sin 5 meter. Får beskjed om å roe det hele ned. Da er det vel ikke så veldig lang tid igjen av de 3 tilleggsminuttene heller. Lars-Jørgen Mork, du har med deg Kouakoua, du har med deg Amadi. Morten Giæver stikker også. Amadi tar ned med armen vel, og blir et frispark da, mot Ullkisa. Vil Bærums trener at Flasja skal se på Andreas Olbu, som mottaker av det utsparket. Ser etter Andreas Olbu, og da sier dommer at Bærum har slått Ullkisa 3-1 i dag.
Et oppgjør hvor Pellegrino sørget for alle tre målene alene til Bærum. Skåret et hat-trick, altså ett i første og to i den andre. Lars-Jørgen Mork skåret Ulkisa sitt mål. Og Pål Steffen Andresen sammen med Sandbu. Og dommer i handshake for peace.